mer med meg nå enn når det var 14 år i Fønnesbanka. Stappfull. Smør av. Det står opp. Jeg tar ikke med meg hele nå. Nei, men har du... Ja. Ok. Faen, du må sjekke deg på demens, eller om du har noe sånn demens. Fått noe av det jeg. Jeg sa jo jeg holdt på å putte solkremen oppi den der beholderen. Faen. Nei, jeg trodde du drev og skulle spraye deg med... Ja, men det er ikke hva du vet, det er hva du kan bevise. Så du tok feil av byggspray og solkrem? Det er aldri feil. Det er det eneste jeg ikke kan. Men da... Easy. Ja, da har turen offisielt startet da. Klokka er... Mjørn? Den er 11:05. 11:05, kom i 9-tida. Gikk i en... Ja, times tid, et par kilometer. Så ble det tidlig, vi hadde med litt ekstra luksus i sekken til første kvelden, så... Han gav ikke å gå på oss brokk oppover lia her heller. Så jeg har fått opp boligene. Det er jo meldt jævlig vind og jævlig regn i natt. Da får jo telta ilddåpen på den turen her. Det vannet vi er med er privat, så det blir ikke noe fisking i dag. Men komme oss til Kresja i morgen. Da kan vi fiske litt. Så vi får se, i morgen blir det sikkert... Jeg har nok ikke noe hastverk med å komme meg ut av teltet i morgen, for jeg tror det skal regne til... 1-2-tida i morgen. Klokka ble 1:30 før middagen da. Regnet driver og tar seg opp. Så var det noe buldring borti her, men det ble med det. Nå står på menyen i dag, jeg tror. Vi skal prøve den der ramen noodle til Real. Den ligger vel nederst, den. Jeg skulle tro den skulle være en måned på tur, vet du, sånn som man har pakket den matposen. Denne gangen har jeg ikke spart på noe luksus. Hørte nettopp at det tordna litt igjen, men det er ganske langt unna, så jeg regner med at det går greit. I morgen er planen å komme seg til Kresja turisthytte, men det blir nok ingen hastverk. Sove så lenge en orker, og kaffe i forteltet og noe frokost, og bare ta livet med ro, tror jeg. Så nå skal jeg få i meg noe middag, eller nattmat blir det vel egentlig. Ete av den, og så er det kvelden, tror jeg. Det blir sikkert bra, det. Hæ? Det blir sikkert bra, det, sier jeg. Ja. Det blir det nok. Skal vi ta kurs, eller? Er det mellom de der to bekka der? Det er der vi er? Ja. Fra der vi er, ut i skall. Ja. Og rett i rett, og bare traske etter bilen. Da skal vi... Ja. Man går etter den bilen, så du legger rødt i rødt. Så du snur her. Der. Jo, den var. Ja, sånn ja. Du følger den bilen. Så rødt skal alltid i den røde gata, liksom. Kresja turisthytte. Jeg vil ha speketallerken og øl. Ja, chilla. Eggerør og spekkskinke og... Å, fy faen, det var... Så bare går rett ut og henter seierhet etterpå. God dag. God dag på jobb. Jeg ryker bergenseren. Man jobber i klesbutikk, eller?
Jeg har den på seg minst. Og da da veier den minst mulig? Ja. Nei, jeg vil ha den minst mulig. Så ja. Ja, da veier den mindre. Visste ikke det bra, men når du bretter klærne dine, så veier de mindre. Jeg har nettopp tatt lunsj. Det var pils og potetgull, så da er jo ikke vi vonde å be. Så nå skal vi gå et par kilometer til, og så prøve å finne camp, tror jeg. Når vi kommer til Drageidsfjorden, der har vi fiskekort. Så da kan vi begynne å kaste litt. Bare sela på. Faen. Hvis du skal skravle, så kan du gjøre det under karten. Så fort du legger deg i teltet, så sovner du allikevel, så. Ja, Det er noe med det. Få opp den stolen og slenge ræva nedpå, og så er det kvelden. Det er jævlig fin utsikt. Denne gutten her har krydret med bokstaver, så tålmodighet er liksom ikke... Det er ikke det helt store det heller, da. Jeg skulle egentlig bare ut og pisse, men så tenkte jeg skulle sjekke stanga. Jeg hadde satt ut markodupp i går. Det var en liten røye. Så nå håper jeg på å få en til, da, så det kan bli en litt ålreit frokost. Vi får se. Bra matfisk det der. Hadde man hatt 2-3 av den der var, så god middag det, ass. Jeg var jævla usikker på hva det var når jeg dro det opp. Ørreten er jo litt mer brunfrikete, liksom. Det er ikke så mye, men det er en taste. Å, fy faen. 50 er ikke så jævlig mye. I hver kopp. Lukta digg, da. Breakfast for champions. Jeg har ikke helt bestemt oss om vi skal bytte camp, eller om vi skal bli her en natt til, men jeg tenkte jeg skal ta og pakke en sekk, snøre på meg fjellstøvla, og så bare traske litt i området her. Hvor langt det blir til dit fisken biter, tror jeg. Det jeg finner bettet. Så lada opp litt, både elektronikk og meg selv. Pakke sekken, og så må det jo bli kiloen i dag.
kilos retten. Såpass burde det være, hvis det ikke gidder jeg ikke. Fiskestanga med... Bare begynne å traske litt rundt her. Det er et lite utløp kilometer den veien. Der pleier det jo å stå fisk og vente på at maten skal renne ut. Så det er i hvert fall målet da. Tror du skulle ha middagen klar igjen nå? Ingenting? Helt dødt, eller? Jeg har stått litt langs her. Ja, jeg tenkte meg det, skjønner du, så jeg tok et par kast, og så tenkte jeg her er det sikkert fisket før meg. Jeg sto på hjørnet der og kastet utover til begge sidene. Og litt oppover her og inn. Så sto jeg på enden her og kastet litt inn her og ut der. Nå har jeg prøvd meg litt inn her. Nå lurte jeg på om jeg skulle gå over her. Kaste det på andre siden der. Eller der. Sikkert nice også å komme seg ut på den der også da. Kaste litt innover og utover. Ja, men jeg tenker i hvert fall bevege meg i den retningen. Ja. Ja, da ses vi til kveld sikkert. Så er det litt slitsomt, fordi når jeg først har fått for meg noe, at ok, nå skal jeg gå til der det renner ut der borte, så blir jeg sånn utålmodig med å fiske meg opp dit. Fordi nå vil jeg bare dit med en gang. Men selvfølgelig, jeg kan jogge dit og fiske meg ned igjen i stedet da. Blir enig med meg selv til slutt, skjønner du. Jeg har liksom følelsen på at de står der og venter på mat. Og sånn sies så er ikke jeg noe ihugga fisker da, så jeg har egentlig ikke peiling, men det er sånn du catcher aldri meg dra på fisketur bare for å dra på fisketur. Jeg fisker når jeg er på tur. Nei, vi stikker bort til det utløpet der. Det var jo jævlig antiklimatisk, for å si det mildt. Det utløpet var bare en steinrøys, det. Så vet jo at det er fisk her, men den fisken er, den spiser tydeligvis bare mark, den. Blir det møresilla 10 gram da, eller? Og bare mate oss utpå. Like god plan som alt annet, tror jeg. Trenger ikke å dra på tur med noen, jeg vet du. Bare hekte på meg mikrofon, så har jeg jo samtaler for days. Nyeste. Fisken setter sikkert pris på det. Ja, det har jeg gjort i hvert fall. Så da tenker jeg at han gjør det også. Fint at dette skulle være så jævlig enkelt også, da. Slipper han å bli irritert, liksom. Nå blir det fisk. Kjenner jeg på gikta. Nå tar vi den. Det er alltid litt sånn risikosport å vite hvor langt. Ikke tis meg sånn da. Nå får jo hjerteklapp her. Det er så sykt hvor drittlei man kan bli, og så får man en sånn litt av tis, og da er man faen meg med rett på igjen, ass. Alt glemt da. Jeg husker ikke at jeg går tur en gang da. Siste kastet. Så skal jeg begynne å fiske meg nedover igjen. Ja, der napper det. Der ja! Der ja! Oi, oi, oi! Ho, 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 ho! Ja, kjempebra han her, ass. Ja, fin pannefisk. Ja! Har vi en. Deilig, ass. Smeller på den da. Den går med. Hvor ble han
faen. Bare ta resten du, Marius. Skal du ha litt juice også? Ja, abbor og sånn, det funker det, men det er faen ikke ørret, altså. Det er tatt. Det var bra kombo der da. Fy faen, nudler og beef jerky, det er faen meg mat i seg selv, det da. Nei, da er det kvelden, tror jeg. Orker jeg ikke det tullviten her. Jeg tror faktisk det er du som eter all snacksen min. Du kommer snikende her på natta. Den tar jeg i. Nå er det kvelden. En innholdsrik dag. Fått fisket en del. Fått 2 fisk. Spist 2 fisk. Ny dag i morgen da. Åh. Hardt liv. Hardt liv, ja. Ja, virkelig. Da har det så kjipt, det. Å sette nesa hjemover da. I hvert fall retning hjem.
ble en tur dette også. Ikke sånn tur jeg hadde sett for meg kanskje, men nei, det ble en rolig tur, ja. I går gjorde vi jo ikke en dritt. Hadde knappe 1000 skritt på klokka i går, tror jeg. Den blåste jo filler og votter og vinter hele dagen. Så da ble det glade teltliv. Men det funker det også. Nå har vi vært på krasja igjen. Drikker ikke bare en øl, men 2. Så skal vi fortsette litt videre mot Fagerheim. Der har vi parkert, men det blir en natt til før det. Så traske litt, finne camp. Nå var det siste kvelden. Litt mer annerledes tur enn jeg hadde sett for meg. Men jeg har fått fisket og slappet av, og så er vel kanskje det som betyr noe. Så i morgen blir det bare å stå opp og gå til bilen. Og da er jo i grunnen den turen her over da. Så er det rett hjem og ta seg en dusj og pleie familielivet, og så er det tur igjen. I går gjorde vi jo ingenting. Det funket jo ikke. Det blåste jo hele dagen. Så da var det bare spise frokost, lese kart, sove, dupp. Det var egentlig hele gårsdagen, altså. Så nå er det siste realpåsen. Så er det slutt. Neida, skal jo ikke klage. Det har vært helt greit å ikke drive og jage så jævla mye kilometer og bare ta seg en skikkelig kosetur. Går an innimellom det også. Men dere får ha takk for følget, og så ses vi neste.